Så det er jo litt sent på kvelden her. Jeg har sittet ganske mange timer for å vise hvordan man kan programmere spill i Tunkable. Og jeg tror at vi skal ta se mer på det neste gang, sånn at dere kan jobbe med å få ferdig det her. Omtrent sånn som jeg har laget det til nå. Og så prøve å få det over på egen mobil og sjekke at spillet virker som det bør, og at hastigheter og størrelser og sånt på ting er passelig på deres egen mobil. Hvis du har en veldig, ja, veldig gammel nu for tiden, men sant, en litt eldre mobil, så vil det kanskje ikke virke helt bra. Men hvis du har en nyere, så skal det virke fint. Til slutt en liten live-test. Det har vi visst mange ganger før hvordan man gjør. Når du da fyrer av kulene, så ser du at det er jo ikke så lett som da du hadde at de stod i ro. Men det går. Så vi har jo ikke lagt inn at du kan vinne her. Og vi har heller ikke lagt inn på en måte det brukergrensesnittet som må til for at du skal kunne spille på nytt. Og vi har heller ikke lagt inn at vi egentlig skal ha masse sånne alienser på rekke og rad her. Og på en måte de to siste tingene som er i hvert fall i startskjermen på Space Invaders er jo at du har noen blokker her som du står og skjuler deg bak, som står litt over romskipet. Og så at av og til så kommer det en UFO, eller en flygende tallerken oppe på toppen der, som i Space Invaders kalles for Mystery Ship. Men har du fått det her til etter masse om og men, så vil jeg bare gratulere deg. At du klarte å følge med på den gamle gubben jeg har suttet og sullet med. Takk for oppmerksomheten.